Nå har norsk rakettsalg 2023 begynt. Her ser du at det er stengt frem i her. Det står det. Rakettsalg har begynt i dag. Tostan, helt på til natt til synden. Tenkte ikke til å ha en tur. Det er noe i dag, da, at det er mindre, for jeg holder opp disse mindre folk her i dag. Resten av vekk, vet du hva. Resten av vekk, vet du. Så nå er mye folk her i Fagernes med. Nå blir jeg løpet av helge, men jeg har hørt det her. Vent da, 50.000 i løpet av helge, så da blir mye folk her, vet du. Det blir det, det blir det da, ja. Det er drosjebu her, Fagernes nå. Hør. Nå er ikke noe, ja, nå. Ja, ja. Det er jo, ja. Stille for stormen. Stille for stormen, ja. Det er ordtøyen stengt høyre nå, så hører jeg sånn ser. Det er. Det er. Sier litt folk her enda, men vi har flere løpt av helge. Tippa, ja. Ja. Tippa, ja. Selv om ikke det Dag, Henrik. Ja. Ja.
Jeg filmer litt og røkker telefonen, men han ringer opp at etterpå. Hvis jeg kan se at jeg ser at det er en eller annen lagt unna filmslutten her, så skjønner jeg sikkert. Jeg er ikke opp før jeg sa til kjøringen og holdt etterpå i tillegg. Ja, det røkker bro, vet du. Det er det, ja. Thank you.
Det hadde vært 70-80-90 cm.